er klokka 4 da. Vi klarer noen kilometer i raften i dag, gjør vi ikke det? Jo, jeg tenker han nærmer seg vel 5:30. Kanskje vi er på vannet 5:30, kanskje, om en time. Det tar litt tid. Vi måtte jo ompakke litt for å få ting i flyet. Så kanskje det tar litt tid bare for pakka og rigga båten og sånn. Så det er et par timers padling? Det var deilig å ha fått gjort noen kilometer da. Ja, det har vært veldig bra. Det har meldt litt regn og sånn i morgen også, så jeg tenker det er ikke noe vits å henge her oppe for mye. Oi, migg. Ai. Krise. Nå krysser vi i hvert fall Bolsjärvi. Heter det det? Er det Bolsjärvi? Jeg vet ikke. Bolsjärvi. Som er en ganske stor sjø, satt sammen av mange småsjøer, egentlig. Og vi er vel bare 1 kilometer unna, kanskje, før vi da kommer inn i vassdraget som henger sammen med Karasjokka. Det er vel starten på Karasjokka, det her. Ja, men klart, den kobles jo av flere store sjøer, da. Så det heter da... Ja, men det heter jo Karasjokka fra starten av, ja. Det gjør det, ja. Da er vi faktisk snart på starten av Karasjokka. Det er ganske fett, da. Så det blir en kort etappe i dag. Jeg tenker vi padler... Vi har ikke noe distansemål, det er heller mer at vi finner en bra camp. Det er en fin camp. Litt på en liten høyde har vært lekkert. Ja. Så tenker jeg også, siden vi ikke har egentlig beregnet inn noen kilometer i dag i regnskapet vårt, så er dette her bare ren bonuskilometer. Det er sant. Det er bra. Digg å være i gang i hvert fall. Det er ikke noe hvilken som helst elv du padler inn i nå, Jens? Nei, jeg merker vel nesten litt sånn... Det er et moment, dette her, altså. Ja. Dette er jo starten på Karasjokka. For en start på turen, altså. Da var vi plutselig her, padlende på Karasjokka, på turen som Erlend og jeg har pratet om lenge. Nemlig å padle oss fra Øvre Anujakka gjennom Finnmarksvidda og ned til Karasjok. Det ble en flytur fra Oslo til Alta. Her tok en bil oss videre til en innsjø utenfor Masi, hvor et sjøfly fløy oss inn i Øvre Anujakka nasjonalpark. Sjøflyet tok oss til innsjøen Bolsjärvi, hvor vi etter å ha blåst opp båtene startet den 125 km lange padlingen nedover Karasjokka. De første par dagene består av rolig enkel padling. Men etter innsjøen Bolsjärvi smaler det inn, og du må belage deg på 10-talls stryk på ferden nedover til Karasjok. De fleste strykene er ordentlig artige. Enkelte gir noen skikkelig adrenalinkick, mens et par av de rett og slett er dødelige. I denne filmen tar vi gjennom alle disse strykene, og hvor du må passe ekstra godt på. Og i beskrivelsen under finner du også kart hvor alle strykene er godt merket. Så ikke la deg skremme av dødelige fosser og røffe stryk. For dette er en helt fantastisk rute i et av de mest urørte naturområdene vi har i Norge. Så pakk sekken, sett deg på flyet nordover, hvor Nord-Norges råeste villmark venter. Jens prøver å legge perfekt linje her. Det er litt sånn touch and go-føre. Det er noen virkelig velger linje med omhu. Ja, der er pent. Jens jobber seg rundt der. Nei, litt ut i kanten. Gjør en liten bounce. Skal jeg komme videre ned her, eller? Hæ? Kommer du videre ned, tror du, eller? Ja, det har ikke jeg sjekket. Det er bra å starte da. Så vi slipper å gå til båten, så er jeg fornøyd, da. Ja. Da ble det noen kilometer på dag 1 likevel, da. Oi, vi er på 7, ja. 7,57 er min. Det går unna. Og det er egentlig, selv om det har vært mange sånne små stryk hvor man driver og hopper og spretter for å komme forbi. Ja. Så man kommer seg fremover. Nå er det enten er det mulighet for å campe her, eller å ta en råsjans. Men da må vi padle en kilometer til. Ja, men hvis det er sånn som det er her, hvor det ikke er noe stein, så går vi kilometer på kort tid da. Vi er her da, den lille vik, og det vattnet inn der. Så hvis vi padler videre nedover her, så har du den lille sjekkan-kukken der. Ja. Campa på tuppen der. Hvor er vi nå cirka, sa du? Vi er her. Ja. Kan vi ikke bare fortsette dit da? Ja, for det er jo, altså det ser det betyr tørt, og så er det jo liksom tørt og fint så fort vi kommer ut fra elva her. Ja, men myggen biter fra seg litt i dag. Ja, det er greit.
Jeg merker jeg begynner å bli litt bløt, da. Bløt. Not bad. Camp dag 1. Det er ikke ofte jeg frivillig setter meg i røyken, men det gjør jeg faktisk i dag. Ja, det var litt mygg. Ja, litt mygg. Men bålet hjelper noe vanvittig, altså. Det er spennende å snakke om stopp menyen i dag, da. Ja, vi skal avsløre det på tingene, men det ligger noe og godgjør seg, kan man si, under panna der. Som er kanskje ingen stor overraskelse at det er noen som disker opp, men det tror jeg mange synes det er greit. Ja, jeg tror det. Jeg tror det kan slå med, altså. Bra dag, da. Ja, vi skulle liksom ikke gjøre noen kilometer, men så var det snart 10. 8. 9, tror jeg, nesten. 8-9. Ja. Det er ikke det verste, for det er bonuskilometer, det er også regnet med det. Så var det litt gøy med sjøflyen, da. Det må sies. Det var stort. Det var litt gøy. Og veldig behagelig å lande rett på vannet, fylle opp båten min og padle, slippe bæretapper og... Starte på toppen og bare jobbe oss nedover. Nei, det var helt rett. Vi ser i morgen. Det var mye vannstand der og mye trykk på de. Ja, det gikk jo bra. Du var ute av båten en gang. Så det var mye sånn... Eller har ikke vært ute av båten. Den er det mest å finne sånn smarte løyper mellom disse småtrekkene. Men jeg synes det var mer vann i de siste trykkene enn det var på starten, så jeg har god tro på at det bare blir mer og mer. Etter må vi nok heller gå ut fordi det er for mye vann. Men, så gikk det fint å padle de delene som var ganske brei, og det gikk unna, altså. Nei, bra start. Veldig bra start. Skål! Boom! Forrett. En liten nordlandspils. En touch av Underberger. Men dagens hovedrett, folkens. Ja, nesten... Du får ta lokket, du. Skal vi ta lokket? Skal vi sjekke hva som er under lokket? Det er sånn... Å, fy fader! Entrecôte, altså. Ikke en liten. Nei, en ganske sizy entrecôte. Og så har vi da viltgryte med ris som tilbehør. Kanskje vi får plukket et par tyttebær også. Og hva ble det i glasset til denne retten? Til denne retten anbefaler vi da en fra Cotteron. En Adelé. Cuvée Adelé. Men det er litt mygg, ja. Det har vært mye mygg, men det hjelper faktisk veldig med litt sånn surt, råtten bjørk på bålet her. Det hjelper litt det, altså. Da er vi ute på vannet igjen på dag 2. Erlend driver og rigger og ordner her for å komme seg ut på seg. Det blåser litt akkurat nå. Vi er jo ytterligere særlig på vannet. Klokka er 1:15. Men jeg tror gutta trengte å sove, altså. Vi sov til 9:30 og var rimelig slitne i går kveld. Det var en lang dag og tidlig opp og så videre. Men nå er vi i hvert fall i gang. Fiskestangen er klar for litt fisking underveis. Så det her tror jeg kan bli en knalldag. Det har meldt en del regn, men vi har egentlig bare hatt lett yr nå på morgenkvisten, og nå er det helt opphold, så det blir en bra dag. Hva kalte du det? Gulkesloppal. Det heter det vannet vi kommer til nå, eller? Det var vassdraget vi er på starten av nå. Eller noe sånt. Der, ja. Oi, det er bra saus på den der, da. Her er abbor, tror jeg det var.
Oi, det er fint der. Tipper det en myra som ikke visste noe, da. Kan vi ta kroken I båten her? Herlig, ass! Konge, da! Deilig. Spennende å se hvordan for jeg smaler inn en del. Ja, vi skal smale inn litt nå, og så skal vi padle 1 kilometer til, og så blir det sikkert 10 kilometer med relativt smal 10 kilometer derfra? Ja. Ja. Nei, 6-7 kilometer. Ja. Før vi nede I Vuottasjärvi. Da vi I Vuottasjärvi, ja. Vuottasjärvi. Ja. Da det fisk på gang igjen, altså, på Erlen. Og det her kan fort være at det en ørret, faktisk. Ja, det står at det ørret. Det litt risser på nakken her. Den fin, eller? Sjekk den, da. Det gjedde! Gjedde. Det gjedde. Oi, se den da! Ja, det bra saus på den. Oi. Det var litt kult. Har det I tang nå, eller? Nei, der røk snøret. Gjorde det? Rett før jeg fikk kroken på tangen. Ja. Værgudene var virkelig med oss på dag 2. Det varslede regnet endte med sol, og den kraftige vinden som vi trodde vi skulle krangle med, endret retning og bar oss over Vuottasjärvi. Jens, midtfjords over Vuottasjärvi. Går bra, Jens! Ja da! Her fant vi en fantastisk campspot I le av vinden, og vi ble sittende ved bålet til langt etter at solen hadde gått ned. Da dag 3 gått I gang. Det bles friskt over Vuottasjärvi I dag. Blir det fisk, Jens? Ikke noe napp? Ikke noe napp. Nei. Jens prøver hardt å sikre dagens middag. Men hvis det ikke blir fisk, så har vi en annen på lur, da. Men det må sies, Vuottasjärvi, veldig mye bra camps her. Ser du en nydelig sandstrand som ligger I bakgrunnen her. Vi har campet på en sandstrand som ligger I horisonten her. Men nå skal vi komme oss over Vuottasjärvi, og så det videre ned Karasjokka. I dag blir det noe stryk, Jens. Blir det? I dag tror jeg kan bli kanskje de råeste trykka på turen. I dag kan det bli rått. Så gleder meg. Og vi skal ned Leilafossen. Jeg tror jeg går rundt.
gitt. Droppet der borte. Det gidder jeg ikke risikere, altså. Det var støkk, ja. Veldig støkk. Og Rai-Fi for vel gjennomført. Ja, det var dagens mest ekstreme so far. Men de der hjemme, det er fint å dokumentere det jo, at vi er jo ute og inspiserer og rekogniserer som man kaller. Ja, Så vi er nok ganske forsiktige, tror jeg. Men det er mye vann, altså. Ja, det er veldig. Og den farta du får, det er sånn, da må du bare kruse linja gjennom. Du kan ikke ombestemme deg der. Nei. Jeg stod og så at jeg stod bak den hele holmen eller øya i midten her. Ja, ja. Så ble du brød. What the fuck? Ja, det så det. Ja, det var bra spredt. Var du litt engstelig før du satt ut, eller? Ja, jeg var, ja. Det hjelper ikke på, for å si det. Nei. Det er kanskje det verste å gå som nummer 2. Ja, det er nesten det. Oi, overlevde i hvert fall. Ja, det var bra. Oi. Det blir nok et titalls læringer i dag. Jeg er redd. Vanligvis har vi klagd over for lav vannstand, og nå er det rett og slett litt for høy, altså. Det er så enormt mye vann, og det går så fort. Og treffer vi en svær stein med et meter dropp bak, så går det gærent, altså. Her har vi jo der vi valgte å passe rundt, det tror jeg var lurt. Nei. Jeg lover deg, det ser mye verre ut på oversida og nedsida. Det siste vattnet vi passet over, da. Det er det siste vannet, ja. Siste store vannet. What the slutt. Ok, så har vi akkurat gjort litt rekognosering her. Og vi har funnet ut at vi tror det er dubol å padle etter stryket. Så holder vi oss helt på sida. Begynner rolig her. Mye steintouch. Mye touch and go. Så skal vi snike meg forbi et steinete parti her. Jeg ombestemmer meg, jeg tar den her. Her begynner mora. Den her går bra. Fin linje her. Ja. Slapp unna det verste trommelstrykket der borte. Da er det smooth sailing herfra, altså. Noen fine bølger. Hva skjer her da, mister? Nå har vi tatt den konklusjonen at det blir bæring, da. Det er jo
Karasjokka. Det er noen ganske skumle trommelgreier her, altså. Det er noe bra å kjøre på stiene, men hvis du får litt den inni, så tror jeg det er ferdig. Ja. Vi tar ikke noen sjanser, gjør vi det? Ja, vi tar ikke noen sjanser. Da blir det bare en runde. Det er deilig, jeg får opp varmen. Ja. Det er litt sånn små bløt i dag. Ikke mange centimeter på kropp som er tørt. Rimelig gjennomvått. Vi nærmer oss Lailafossen her nå, så er vi litt spente på hvor vi skal ta båtene. Det er jo om å ikke komme seg for nærme dragsuget til den fossen også. Det er jo bratt på fredag. Kanskje vi burde gått opp på høyre side der borte? Du ser på farten vi har. Det går bra nedover her. Kanskje det er noe til høyre her. Hvis det går an å ta opp til høyre der, så tror jeg vi må snu. Ja. Her tror jeg den har gått opp. Ja, prøver det vi også da. De 2 første dagene på turen viste seg å være ren kos. Men dag 3 ble noe heftigere. Etter Vuotosjärvi smaler Karasjokka inn til en relativt stri elv, hvor vi padlet oss gjennom stryk etter stryk. De fleste kunne fint padles, men fra Vuotosjärvi og ned til Karasjok bør i hvert fall 20 av strykene vurderes nøye, og 10 av disse møtte vi på dag 3. Det ble en del inn og ut av båtene denne dagen. For selv om mange av strykene var supergøy å padle, ble det også mange berger, som her rundt den beryktede Lailafossen. Det er mulig vi gikk opp litt tidlig, for fossen så vi ingenting til, og vi rotet oss nok litt bort og endte med å gå en god del lengre enn vi hadde trengt. Men en viktig regel som vi alltid har på slike turer, er å heller ta en bæring for mye enn for lite. For selv om det ofte er veldig fristende å padle på ned stryk og satse på at det går greit, vet vi at dette kan få ganske så uheldige konsekvenser. Regnet bøttet ned så å si hele dagen, og vi var søkkvåte da vi endelig slo opp camp. På sånne dager er det ordentlig deilig å komme seg i camp. Få på seg noe tørt tøy og komme seg under tarpen og le på ruskevær. Men dessverre var vi ikke helt alene under tarpen denne kvelden. Plassen måtte vi dele med tusenvis av klengete finnmarksmygg, så det ble ikke så mye bålkost denne kvelden. Middagen gikk ned på høykant, og vi endte med å ta en tidlig kveld. Heldigvis våknet vi dag 4 til sol og nydelige forhold. Ordentlig sommervær som viste seg å vare turen ut. Da er vi klare til padling dag 4. Etter en dag med... Hæ? Vi kan vel være såpass ærlige å si at det er et greit nivå av litt sånn engstelse. Litt sånn skrekkblandet flyd. Litt puls før vi begynner i dag, fordi vi skal gjennom 10 stryk på under en mil, vel, til sammen. Det er ikke alltid like lett å komme ut. Det er sinnssykt fart i vannet. Så jeg merker litt puls da, før dagen i dag. Dagens første bæring etter 20 meter med padling. Ja, det var 200 meter. Ja. Tok vi halve stryket, så fant vi ut at
tar ikke noe risk, altså. Vi bærer rundt. Så vi skal gjennom 10 av de i dag. Det har vært deilig å kunne padle noen av de i hvert fall. Ja, det hadde. Men jeg tror det var en veldig smart vurdering, altså. Jeg tror jeg samtidig har konkludert med hvem som er mest mann her. Mest macho. Det er mest mann å tørre å si fra. Er det det som er den nye nå? Ja. Ja, ok. Så jeg tror ikke, jeg vet ikke om jeg hadde padlet den, altså. Det var veldig... Kom igjen, vi har padlet den. Det var veldig, veldig grenselandet for egen komfortzone, den der. Jeg pinglet ut, ass. Sorry! Ja, men kjempebra vurdering. Riktig vurdering. Men det ser veldig fint ut videre nedover, da. Det blir bra. Denne her, da. Å, du syke! Jeg tror jeg står over den, jeg. Det var litt tydelig der, så har jeg vært og kortet seg og håpet på det. Ja, da hadde det vært den, altså. Her også. Det blir en dropp. Det går fint. Oi. Det var 4 stryk. 6 igjen i dag. Det er ikke bra for nervene, altså. Not good. Not good. Men veldig gøy. Veldig gøy. Ja, akkurat padlet denne. Erlend gjør et klokt valg der oppe. Han bærer rundt. Det var nok lurt, det, altså. Jeg kom bare for langt, så jeg måtte bare fullføre, men fy faen, den var gøy. Den var et bra trøkk i, altså. Men det er nok lurt å bære, fordi jeg tipper 3 av 10 ganger i sånne her, så går det gærent. Så... Men moro. Få litt kick av den, altså. Det var en tett og fin gruppe med stryk, det der. Ja, det var en liten ekstrem periode der. Det var jo virkelig Standarden? Nei, nå blir gi det. Hadde du gått først utfor det forrige der, så hadde sikkert jeg stoppet også. Nei, det er bare gønne på, så det er helt rått å se på. Nei. Det er bra. Det er deilig at vi er... Det er det en sånn ganske tett gruppe til med stryk i dag. Ja, men vi har nok... Det er 6 stryk igjen. 1, 2, 3, 4,5 kilometer til, da. Så tenker jeg nesten ikke vi skal telle stryka, fordi at et stryk kan jo være at du må bære 2 ganger på en måte.
tenker heller bare vi må se på antall kilometer igjen til vi er forbi det siste punktet. 7 kilometer til. Litt bæring i dag forbi enkelte stryk. Fått testet Packrafton litt i kanskje litt heftige bølger og ja, det var en bra utfordring. Jens har i hvert fall levert varene. Nå har sola kommet fram, fortsatt medvind, medstrøms. Bare kruse av gårde her, superdigg. Nå skal vi nok inn i siste perioden med bæring forhåpentligvis på turen, eller i hvert fall over et lengre strekk da. Vi skal gjennom 4 stryk. Så vi får se om noen er padlebar, men nå bæring blir det helt sikkert. Det er veldig mye vann i elva, så her er det ja, vi er forsiktige med å inspisere før hvert stryk. Så det har gått bra. Veldig bra så langt. Ja, nå ble det deilig, Jens. Hæ? Ja, dette her er deilig. Men nå kommer vel den neste markeringen på kartet, tykker jeg. Nå er det et stryk foran her. Det bruser i hvert fall litt. Elva blir litt smalere på kartet, så her er det sannsynlig at i hvert fall ta en stopp og sjekke. Så får vi se om det er padlebart eller ikke. Her var det en fantastisk utsikt. Ja, bra. Det her vi skal ha et camp. Ja, her er kongecamp faktisk. Ser utover hele Karasjokka, vet du. Blir en del bæringer i dag, altså. Det var vi veldig forberedt på. Så better to be safe than sorry. Og her vet vi ikke. Akkurat biten her er jo padlebart, men vi vet ikke hva som er Signarøyene. Og vi ser ut som landskapet bak dupper veldig, så da tenker jeg la oss bære. Kommer vi for langt ned her, så er det ikke noe mulighet til å snu i hvert fall. Så nei, vi safer. Det tror jeg vi kommer lengst med.
Det dundrer ganske bra, og skogen bak den bikker fort nedover der, så her det nok en 5-6 meter på stryket. Her vil jeg tippe, altså. Da vet jeg ikke. Jeg må i hvert fall ta en liten inspeksjonsrunde først. For å gi meg ut på det her. Jeg må løpe og se slutten på den her. Jeg blir med, jeg trenger å se selv, jeg trenger å se, jeg. Vi har da gjort unna det som jeg vil tro, eller vi tror, er dagens siste bæring. Så nå er det bare å padle de siste kilometerne inn til vi skal finne en fin og flott camp. Og i dag er ambisjonen høy på camp og matfronten. Det blir selvfølgelig bål med furuved. Her er det noe furuved på alle kanter, men det begynner å bli mer og mer furuved i hvert fall, enn bjørke, og mindre og mindre bjørkeved, så det liker vi. Og så skal vi ha en slags risotto til middag. Da blir chorizo og ris, sikkert en forrett med noe brie kanskje. Og så tror jeg vi må bake, det blir noe baking av noe kake til, det blir kake til dessert. Så det blir en treretters i dag, rett og slett. Så det blir siste middagen vi lager fra scratch, før vi går over på det som er en av rasjonen real turmat. Det er, tror jeg, er det siste av de 10 større stryka i dag. Så hvis vi har lest kartene riktig, og vi har fått riktig intel fra de vi møtte på turen, så skal det bare være helt nydelig på en god stund før det er flere stryk å bekymre seg over. Og etter litt overskyet vær så har solen kommet frem, himmelen er blitt blå, solen skinner og det begynner å bli flust av furutrær. Så i dag tror jeg vi skal unne oss en meget bra camp. Til og med ta de 4 ølene som jeg har gjemt ned i sykkelen min. De synes vi skal kose oss med i dag. Dag 4 ble også en adrenalinbombe av en dag. Tett med heftige, sykt kule stryk, hvor vi valgte å bære rundt ca. 10 av de. Det var enorm fart på vannet, og til tross for alle bæringene gjorde vi unna 20 km på bare 4 timer. Dette ga oss mange timer i camp, og endelig fikk vi tørket alt vått og kost oss med skikkelig furubål til langt ut på kvelden. I gang dag 5. Varmt med medvind. Det er faktisk storm i kasta. Det kan bety at det går fort i dag. I riktig vei. Så det sier vi ja takk til. Erlen er i godt driv nedover allerede. Og jeg trenger ikke jobbe mye for meterne. Altså. Tidlig på dag 5 dukket det plutselig opp en kirke midt i bjørkeskogen langs Karasjokkas bredder. Ok, la oss gå inn og... Nei! Guds hus er stengt. Nei, men jeg tror Guds hus alltid var åpent, Er det åpent 12, det?
Yes. Nei, det var litt nedtur, merker jeg. Her er det jo faktisk ordentlig alter og benkeplass til sikkert 50 mann. Jens, det er jo et spørsmål som melder seg med en gang. Du som ikke er gift ennå, Ja. kunne herre vært en potensiell lokasjon? Nei, det tror jeg ikke, altså. For lite plass, eller? For stort. Ved siden av står det også en koie, hvor det er mulig å søke ly og få tørka vått utstyr, dersom det skulle være behov for det. Ingen hjem? Ingen hjemme, der er det bare å gå inn. Her måtte vi selvfølgelig ta en liten titt, før vi padlet videre. Litt annen standard enn på hytta di, eller? Eller din. Jeg sjekker masse sengeplasser her, da. Det er slik når det er uværsdag, og det kunne strekke ly her. Der er skikkelig vedfyrer og... Veden ligger klar. Hæ? Her må vi vaske opp ordentlig etter seg. De som er grei melange, den som er. Se her, ja. Det går en del i melange. Men det er kanskje det. På kaffe og en munnfull melange, og så er det seng. Ja. Ja, du padler på litt, kan jeg komme bak deg der. Det er bare enormt med vannmasse, bare. Da går det vanvittig fort unna. Jeg har storm i kasta i ryggen og medstrøm, så vi padler jo... Jeg har padlet sånn 5-6 kilometer i snitt i timen. Det har vært oppe i godt over 10, 12-13 tenker jeg. Nå nærmer vi oss Storagorsi, eller Storfossen. Så... det blir nok dagens eneste bæring, vil jeg tro. Det har vært veldig fin padling frem til nå, men vi har sluppet å bære det. Eller blir jeg padling ned Storfossen? Se an litt. Se an litt, ja. Se an dagsformen. Neida, det er nok ganske bankers at den blir bæring. Så jeg tror det sklir fint videre etter at vi har bæringa, altså. Da blir det noen kilometer til før det blir camp for dagen. Det ble nok en dag med fantastisk padling.
og høy vannstand gjorde at alle strykene fram til Storfossen kunne padles. Men ved Storfossen rotet vi det litt til, og jeg tipper at vi gikk opp litt grann tidlig. Vi endte i alle fall med å bære over 2 kilometer. Og jeg er også veldig usikker på om Storfossen er så stor som det navnet tilsier. Det skal sies at vi bare så deler av den, men det vi så var definitivt padlebart. Og med tanke på lengden på bæringen, så lurer jeg på om Storfossen heller burde hatt navnet Langfossen, at den er mer lang enn den er stor. Uansett, vi kom oss forbi og fikk lagt ut på en. Og med dette som dagens eneste bæring, så er det ikke så mye å klage over. Når vi er på tur, da gjør vi alt for å finne den beste turiveen. Beste furua. Det var noen som ikke, det var ikke tenkt på. Se her, ja. Jeg burde holde et par timer dette her. Må ikke du dette ned, da? Jeg gir ikke å ha deg stroppa sammen i en båt hjem, altså. Nei, holder det, altså. Kom da, mister. Ikke skader deg nå. Rigga med ved for kvelden, da. For kvelden, for morgendagen, for vi kan bli her igjen. Vi kan bli i den campen her noen dager, da. Se den stæsj med og det her er sånn prima vare, altså. Dette her er det er sånn ordentlig jeg tipper det her er det 95% tyrive. Ja. Det er sånn at det brenner som bare rakkeren, altså. Så det er deilig etter å ha hatt en del dager med sånn sur fjellbjørk. Riktig nok bra mot myggen, da. Det var det. Men i dag har ikke jeg merket noe mygg. Nei, i dag har det vært lite. Ikke noe vi har vært på camp i det hele tatt. Nei. Så det kan være Kanskje myggsesongen er over. Vinden har nok kanskje hjulpet en del. Could be. Could be. Det har vært frisk bris i dag, kan man si. Ja, men her er det beste bålven det går an å få tak i. Helt rett. Nå er kanskje ikke det prima eksempel på bra bålfyring. Kan man si at den kubben som ligger der nå, den har ligget der i 3,5 timer. Ja. De sier så lenge holder det, altså. Okay, kanskje en halv time da, men... Men veldig, altså, i hvert fall med vannstand som er nå, så veldig fin paddling. Ja. Det er liksom, det er stryk på stryk på stryk, men det er helt greit å paddle med Packraft. Ja. Husker du var i Køstevarius, så klager vi over at hadde det vært liksom 10 cm mer vann, så kunne vi paddle det meste. Her har vi 20 cm mer vann overalt. Ja. Så det er jo enorme vannmasser som går gjennom alle småstrykka. Men det betyr jo mest sannsynlig at vi får paddla tippe hele veien nå, ja, altså. Jeg blir overrasket om vi ikke padler helt Asebatti. Så det er bra. Så nå blir det en lang dag med bålkos. Mye tyrive. Masse tyrive. Så kommer vi så lenger ned i dalen i morgen til en beach. Det blir sandstrand i morgen, altså. Må bli sandstrand. Kanskje et nytt bad. Jens er blitt så frelst av bading til fjells. Nei. Men jeg skal innrømme at det var utrolig godt etter vi badet sist. Velkommen til Jens Erlend sitt turkjøkken. Frokost i dag. Serverer vi nybakt brød. Ser ut som det håper du ikke er for sulten, Jens. Er det godt nok stekt, eller? Jeg tror det trenger litt mer tid, altså. Mer tid, da? Det er ikke svidd, altså? Nei, svidd er det ikke. Ja, det begynner å bli fast og fint, da. Fast til fisken. Gi deg et kvarter til. Så da blir det med smør og syltetøy. Det er ikke litt så verst det. Smør. Og syltetøy. Det er et eller annet sted her. Ja.
For en fantastisk dag. Den har vi nytt til det fylle. Vi har ikke startet nå før, og padlet nå før klokka 2 på dag 6. Driver nedover Karasjokka og leser litt i Kindlen da. I pelsjegerliv. Kan ikke bli bedre match enn det. I dag tror jeg blir en ganske rolig dag. Skal komme og snissle, kommer det ikke oss helt ned til Asebakti, men skal nærme oss. Det er sikkert å padle en 10-11-12 kilometer. Prøve å finne en flott plass å slå her. Nyte et par slappe dager til slutt. Uten at vi skal flytte oss for mye, før vi skal ende opp i Karasjok. Nei, so far tror jeg det her var lur vei, jeg. So far tror jeg høyre var veldig lurt, jeg. Få se enden her, da. Kommer du deg i backvesten Bolsejervi, så er det bare å finne fram Kindlen og Flyte. Da elven gjør jobben. Ikke ta capsen gjennom greiene her nå, da. Out cold. Det er første gang vi har lagt ut i båtene i t-skjorte. Og du er til og med barbeint og i shorts. Fy faen. Ikke dumt i dag. Det må jo være Karasjoks varmeste sommerdag omtrent, dette her. Nei, det er helt sant. Det er liksom knallblå himmel. Bare 20 grader. Det må være det. Ikke et vindpust. Og kanskje det er enda slikere, ikke en eneste mygg. Nei, det er helt sprøtt. Det er som å padle i Ibiza, dette her. Ja. Ja, her er helt enormt, altså.
Klar for 2 mil. Det har jo så brakjekt sagt at det blir 2 lette mil, så vi får se da. Tror det blir 2 lette mil. Og ja, i dag har vi fått sett en karp elvebåt. Ja. De eksisterer. Så det er vel egentlig første tegn til liv vi har sett siden helt til starten. Så, og mer av det blir nok nedover her. Det blir nok både bebyggelse og veier og biler og folk. Ja. Så første stopp, Asebakti. Stopp nummer 2. Karasjok! Karasjok! Her er det smalt. Og her renner elven sakte, altså. Og det er veldig mye stein, ganske grunt overalt. Men jeg tror krysser fingre her for at den høye vannstanden gir oss en kjempefordel her. For her vet jeg at det er mange som har måttet bære en del før. Og vi har ikke måttet bære noe ennå. Vi har akkurat kommet oss over all denne rullesteinen her, all den elvesteinen. Så det her er... Dette lover godt, altså. Dette lover godt. Se her. Det var nydelig. Du, det her skal ha drone... Rett og slett. For en oase, altså. Plutselig ligger vannet helt blikk stille. Her var det flott. Det her er ikke dumt. Helt greit å padle i 20 grader også. Her er det jo mudderbunn også, hvis du vil bade litt. Det er rart, her så må vi jo komme til den sandstrønda. Det er veldig rart, for nå har vi padlet over stein, jeg vet ikke hvor mange mil, jeg. Og plutselig så er det bare, det er en sand, det er ikke en stein her. Så hvordan kan det endre seg så plutselig? Ja, nå er det helt sanding. Jeg har ikke sett en stein siden huset der borte. Da passerer vi det som sannsynligvis er Norges største haug med beachvolley-sand. Og det er... Når vi nærmer oss slutten på Karasjokka. Det er vanvittig fint, altså. Jeg er på dag 7 med padling nå. Bare driv nedover mot Asebakti. Jeg er nok litt heldig med vannstand, tror jeg. Her er det vanligvis ikke veldig høy vannføring, og mange må nok bære de siste kilometerne ned mot Asebakti, men her suser vi bare av gårde. Det er ganske mye høyere vannstand enn normalt her, virker det som. Så det setter vi pris på, da. Men nå begynner sivilisasjonen å melde seg her. Passerer vi skal vi skli under første brua, og vi er nok i Asebakti om ja, noen 3 kilometer, tenker jeg. Så nå er det bare å nyte vi finværet til det makt, til det fulle. Fisken hopper rundt oss, sola skinner. Ja, livet er bare digg. De 2 siste dagene var helt magiske. Karasjokka bærte oss fremover på en gullstol gjennom vakker natur og unaturlig varmt sommervær. Og kanskje var det nettopp villmarksgudene som i dette øyeblikk lekte med vårt hovmod denne siste dagen. For ut av intet, rett før Asebakti, kom et stryk som vi fullstendig hadde oversett. Det er ikke mange høydemeter av fall ned til Asebakti, men nå er det veldig mye lyd ned her. Spørs om vi får oss et siste stryk med litt fart da. Det sier ikke vi nei takk til.
Ørene rundt, jeg er på turens siste stryk. Jeg tror det går bra. Det går bra. Går det bra, mister? Går det bra? Skal vi trekke oss inn til land her, da? Skader deg noe, eller? Hæ? Slo deg noe? Nei, nei. Det er lønner seg, bitte skoa. Skal vi ta noe åre eller sånn? Hvor er best å svømme inn, da? Det er hjelpen av til land her. Klarer du å komme til land der? Jeg tror høyre siden er det best å komme til land, Ellen. Går det bra, eller? Er det bra med beina, eller? Ja, tror jeg. Det er litt scary uten skoene der, da. Ja, det jeg tenkte på, det var jo liksom... Jeg vet ikke brukt det, og Har du fått ankeren mellom to steiner eller sånt der? Og Erlend har kommet seg etter sin lille snurr i forrige stryk. Mistet capsen da, denne gangen også. Og vi har speidet og speidet og speidet, men ikke funnet den. Har du fortsatt trua, Erlend, på at vi finner capsen? Det er dalende, men jeg mister ikke trua. Mister aldri trua. Her går det egentlig sånn som vi så for oss. Store svinger. Ordentlig sånn meanderelv. Litt mindre fart i vannet kanskje enn vi hadde ønsket, for det var... I dag har vi måttet padle litt selv i dag, altså. Men vi kan vel ikke klage. Det er blikk stille. Og veldig, veldig flott her også. Det var egentlig flottere enn jeg trodde det skulle være. Ja, nå padler vi egentlig sånn siste etappe. Vi har passert Asebakti og er på vei til Karasjok.